Steffen Søberg, du ble banens beste spiller i dag. Jeg gjorde det, gitt. Lenge siden sist, så deilig. Og det var en veldig bra kamp. Du slapp inn bare ett mål, fem mål forover. Endelig virker det som laget er tilbake på plass. Ja, det kjennes sånn nå i hvert fall. Bare håper jeg fortsetter. Og, alt er mye bedre i dag. Altså, vi er bedre offensivt og holder tett bakover, så det var deilig å se. Hvordan er det for deg å stå bak når defensive spiller bedre? Det blir jo mye lettere, altså... Det føles som det er mer altså, disiplinert og at det er kontroll over ting, og da blir det lettere for meg å vite hva jeg skal gjøre, i stedet for at det blir at du føler du må være overalt. Så er det deilig i dag. Og dette skal være en ny start for laget, fullt lag endelig, og det så veldig bra ut. Ja, det gjorde det. Oppøyen har vært lenge ute og ser veldig pigget og bra ut i dag, så det var godt å se. Og da har dere en god følelse med dere til Hamar? Ja, vi har jo det. Bare holder det gående nå, så blir det bra. Klatrer du på tabellen videre i sesongen? Ja, det er det vi må prøve på. Så det er en bra start. Tusen takk. Da får du nyte kaffekoppen din. Ja, takk skal du ha.